President. Representanten Hadia Tajik tar opp et tema som er en stor samfunnsmessig utfordring i Norge, nemlig hvordan vi skal bidra til at de nye landsmenn som er kommet til Norge, barna deres, de generasjonene som vokser opp som nordmenn, hvordan de skal i større grad få et innpass i samfunnet. Men i motsetning til interpellanten så ser jeg at det skjer svært mye positivt i Oslo, og at det faktisk er sånn at her kan andre lære av hovedstaden. Oslo-skolen preges utvilsomt av et stort mangfold. Men det er samtidig et faktum at Oslo-skolen på svært mange områder ligger langt fremme, også resultatmessig. Og vi vet at f.eks. lesekortlegging og lesetester, der er altså Oslo-skolen i ypperste klasse, og det til tross for det mangfoldet som finnes i Oslo-skolen. Utgangspunktet for denne interpellasjonen kunne jo tyde på, og en del av representanten Tajiks innlegg, mener jeg faktisk representanten Tajiks innlegg faktisk kunne bidra til å tilsløre det som faktisk er realiteten i Oslo-skolen. Vellykket integrering handler jo om å ta alle elever, uavhengig av bakgrunn, på alvor, og gi dem de samme mulighetene til å realisere sine evner og talenter som borgere i det norske samfunnet. Jeg er helt enig med representanten Tajik som sier at det er like viktig det sosiale som det faglige for at vi skal utdanne og danne hele mennesker i Norge. Og vi vet jo også at det er ikke noen motsetning mellom trivsel og læring. Tvert imot, det er to faktorer som går hånd i hånd. Men Høyre er altså opptatt av at vi skal ha en skole som møter alle elever med like høye forventninger som elevene faktisk har til seg selv. Det er ingen selvfølge, og vi vet vi har forskning i Norge som faktisk slår fast at elevene underpresterer for at de faktisk ikke møtes med de forventningene som det er grunn til å stille til dem. Og der tror jeg også faktisk vi har en jobb å gjøre i forhold til minoritetsspråklige, som vi kanskje ikke møter sånn som de burde vært møtt, og at det faktisk er mulig til å stille enda høyere krav til dem. Og jeg mener at Oslo tok et veldig viktig grep i 2005, når man avskaffet norsk 2 og simpelthen samlet alle elever i samme norskklasse. Det er kanskje det viktigste grepet som har vært gjort på svært lenge, og som jeg tror på sikt skal kunne bidra til at vi får en samling ungdommer i skolen i Oslo og i fremtiden i kommunen her, som faktisk har det samme utgangspunktet faglig sett. Jeg tror også det er helt riktig som både interpellanten og statsråden har vært inne på, at gode grunnleggende ferdigheter i norsk, lesing og skriving faktisk er hovedinngangen til å tilegne seg kunnskap i alle andre fag. Og skal man kunne bli en god samfunnsborger, så vet vi det at det er helt avgjørende at man skal kunne greie å orientere seg, og da er det de to ferdighetene som overstiger alle andre i forhold til betydning når det gjelder å skal kunne klare seg i samfunnet. Så mener jeg at Oslo kommune også har tatt et veldig godt grep i forhold til Oslo-barnehagen, hvor de nå styrker overgangen mellom barnehage og skole, og en satsing på språkkunnskaper som gjør at man skal være sikker på at alle elevene, uavhengig av bakgrunn, stiller til skolestart i 1. klasse med det samme utgangspunktet. Det er også verdt å merke seg at Universitetet i Oslo nylig har publisert en undersøkelse som viser at andelen minoritetselever ikke er avgjørende for skolens resultater. Det er en svært oppmuntrende beskjed å få, og det betyr jo at Oslo-skolen må gjøre veldig mye rett. Jeg er glad for at statsråden nå slår fast at nærskoleprinsippet ligger fast, og at det på andre måter vi må angripe den utfordringen som er i forhold til å få minoritetselever mer integrert og mer inkludert og mer med i forhold til skolen. Så har jeg lyst til å si til slutt at det er en viktig samfunnsdebatt det nå dras opp til, for Norge trenger en arbeidskraft som også våre nye landsmenn og deres senere generasjoner representerer. Det er derfor en utfordring, mener Høyre, til hele det norske samfunnet, og ikke minst til arbeidslivet, som tydeligere må signalisere at det er behov for alles arbeidskraft i fremtiden. Det vil kanskje kunne være det viktigste bidraget til å skape høyere skolemotivasjon, også hos minoritetsspråklige,
og sånn at de skaffer seg den kompetansen som kreves for å komme seg ut i jobb.